Må ikke spørre så vanskelig. For det at jeg dro ut til sjøs når jeg var 14,5 år. Og var til sjøs og gjorde ferdig militærtjenesten. Reiste til sjøs igjen. Og gikk i land og begynte i et firma som drev på med kosmetikk av alt i verden. Så selgte jeg kosmetikk og hadde litt ansvar for å sørge for at noen frisørsalonger som de hadde, fikk det de skulle ha. En skjønnhetssalong i Oslo for eksempel, som het Klinikk til kosmetikk, og en i Bergen som het Institutt Beauty. Og mens jeg jobbet der, så fikk jeg øye på en annonse. Og det var en annonse som der sto det at fengselsvesenet søkte aspiranter. Så tenkte jeg i mitt stille sinn det at ja, det å jobbe i staten og jobbe med folk, for det var jo noe som jeg likte. Jeg likte å prate med folk. Og tenkte, her kan jeg jo prøve. Og så var det inn til fengselsskolen i Oslo. Kjørte med nattog om morgenen og møtte på fengselsskolen. Og fikk hybel i tårnet på Botsfengsel. Åja. Ja. Så jeg har også bodd på Botsfengsel der. Ja. Rett over inngangsporten der som han Egon kommer ut av. Der bodde jeg i 1970, og et år så bodde vi der. Så det var vel egentlig starten. Så det var du og flere av dine medlemmer? Ja, det var vi firemannsrom. Det var ikke noe, det var ikke akkurat noe særlig luksus, og det var kagge. Det var ikke vannklosett i forbygningen på Botsfengselet. Så det var en kagge som ble tømt av en fange i forhåpentligvis en gang i uken, men det var ikke alltid at han var så nøye med tømmingen der, bare for oss for sagt det. Men det kom nå en av og til og tømte han heldigvis. Selve skolen, hvor lå den da? Skolen lå den gangen inne på området på Oslo kretsfengselavdeling B. Det var jo mye teori da, og øvelser på for eksempel selvforsvar og litt forskjellig sånt. Og så var vi jo utplassert i, som praksis, da, i praksisplass på fengselet da. Og sommerferien måtte vi også avvikle på et fengsel da. Eller vår. Vi avløste folk på fengselet. Så dere hadde sommerjobb på en måte? Ja, vi hadde sommerjobb, og måtte ta ferien etter at de var ferdige med feriene på skolen, da. Eller på fengselet. Og jeg ble plassert i Bergen. Så det at jeg var de månedene som sommerferien varte først, det var jeg i Bergen. Og så, når skolen var slutt, den varte ett år. Så jeg visste ikke riktig hva jeg skulle finne på. Men da hadde de en sånn ordning som man bare ble plassert et sted. Og jeg ble plassert i Oslo kretsfengselavdeling B. Og det har jeg egentlig aldri syntes var synd. For du verden som man lærte på det fengselet. Det var ikke som et vanlig lite sted eller noe sånt, men du lærte alt mulig om hvordan du skulle behandle folk og snakke med folk. Hvordan du skulle roe ned. Og gikk ned i disse gangene, og gikk ned enda dypere enn den ølhallen, for det var nemlig en sånn gang som gikk ned, altså en sjakt, som du kunne klatre ned i. Og gikk du ned over den, så kunne du gå ned over mot Botsfengselet. Jeg burde jo aldri gjort det, rottene der nede, de var større enn katter. Så jeg var der bare én gang, og kom meg opp igjen, for der var ikke noe. Jeg tror det var en del av noe de kalte for Tøyenbekken, også et avløp fra bryggeriet, for at de skulle få unna en del vann og sånt som de brukte da. Men der nede så jeg veldig mye. Og der nede var det jeg begynte å se en del av de tingene som jeg etter hvert har begynt å samle på. Og så begynte de så smått med denne museumstanken. De hadde tenkt de skulle ha en av forbygningene på Botsfengselet til museum. Men som den gang, som da, så er man avhengig av noen ildsjeler. Og han som var den største ildsjelen, først Haugen døde, og så han andre som overtok, Stensland, han også døde. Og det bare ble liggende. Og der skeit fugle kom inn gjennom vinduene, det var åpent, og de skeit på disse
modell og de skjøt på. Det. Ja, det ble ikke tatt vare på i det hele tatt. Men da var jeg allerede begynt å hamstre av det som var i kjelleren. Fordi at jeg mente at vi kunne ikke la dette gå til spille. Vi måtte ta vare på en del av de gamle tingene. Så da begynte jeg. Så i 82 så flyttet jeg til Kongsvinger. Og når jeg hadde gjort litt endringer nede i kjellerne på Kongsvinger, så begynte jeg å putte det inn i kjelleren der, sånn at man hadde den. Etter hvert da så ble det jo til at jeg ble sånn reisende i tyveri, og knabba med meg på fengselet rundt om. Altså feil å bruke ordet knabba med, for jeg spurte om det bare skulle ligge sånn. Og så sa de det at nei da, du kan godt ta det med deg, så, fordi de visste at jeg hadde gjemt i kjelleren for dette. Jeg tok det ikke til egen del, altså det var faktisk for at det skulle bli tatt vare på. Og etter hvert så ble jeg lovlig å kunne hente ting. Så nå sitter vi jo i en modell, for å si det på den måten, av en fengsel da. Ja, 1860 fengsel.